Tonje Bakkehaug, Nannestad videregående helse- og oppvekstfag. Hvorfor er ungdomsbedrift bra? Fordi det forbereder elevene på yrkeslivet. Og fordi at når de møter ute i praksis, så er ofte praksisplassen er satt med de rammene et arbeidssted har. Mens i ungdomsbedrift så får elevene lov å være med og sette de rammene selv, og få være med på prosessen til å komme fram til de rammene. Ungdomsbedrift er en gavepakke til helse- og oppvekstfag, fordi at mange av de kravene som arbeidslivet stiller, er allerede i programplanen vår, med tanke på det med mellommenneskelige konflikter, relasjoner, hvordan skape et godt arbeidsmiljø, fysisk og psykisk helse, og så videre. Elevene må velge ut ett mål fra hvert av programfagene som de fordyper seg i. I alle de andre temaene så stiller vi spørsmål på slutten av hver oppgave eller hver økt. Hvordan har dere jobbet med dette i ungdomsbedrift, eller hvordan kunne dere jobbet med det i ungdomsbedrift? På den måten så skaper vi gode refleksjoner rundt det med teori og praksis. Hva lærer elevene? Elevene lærer sosial kompetanse. De lærer balansen mellom selvhevdelse og selvkontroll. De lærer hvordan de skal skape og beholde gode relasjoner. De blir gode i arbeidsmiljøloven og hva arbeidslivet forventer når de kommer ut. De ser sammenhengen om hvordan arbeidsmiljøet påvirker den fysiske og psykiske helsa. De ser trivsel og hva som skal til for å skape et godt arbeidsmiljø. De ser sammenheng mellom veiledning og at gode refleksjoner gir en god læring. De lærer forskjellen på indre og ytre motivasjon. De lærer å være profesjonelle. Og de lærer å skape gode læringsopplevelser for andre. Hvilke råd har du til lærere som skal jobbe med ungdomsbedrift på helse- og oppvekstfag? Delta i kurs i regi av UE. Skaff deg et fagnettverk. Om ikke du har det på egen skole, så bruk skolen i nærmiljøet. Lag en plan for dagen med mål og oppgaver som elevene skal igjennom. La elevene skrive logg etter økten.